Tidligere i denne filmserien har vi sett hvordan Norges Bank kom fram til tema og design på Norges nye seddelserie. Nå skal vi se hvordan detaljarbeidet har foregått. Designer Aril Ytri i Norges Bank har hovedansvaret for det svært detaljerte arbeidet med å få omgjort designforslagene til strektegninger som kan gjengis på virkelige sedler. En seddel er jo et stykke grafikk. Det vil si at det er ikke et kommersielt trykk sånn som du ser i tidsskrifter og blader og så videre, hvor det er et smykktrykk, ikke sant? Her er det spesialfarger som hvor det er streken som bærer fargen da, i stedet for disse små rasterpunktene. Så alt dette tegnes jo ut, det tar jo veldig lang tid å tegne ut. Og det er jo det som er med på å løfte dette her til et produkt som er litt sånn outstanding da, at du hele tiden har kvaliteter i det designmessige som er ekstraordinært. Og det har jo vært sånn i norsk seddeltradisjon at det har vært veldig mye prestisje knyttet til det å tegne sedler i Norge. Altså i tidligere tider så var det jo de største kunstnere, arkitektene som var involvert i det arbeidet. Det var Henrik Sørensen, og det var Wernskjold, og det var alle de store kunstnere, ikke sant? De hadde en finger med dette her for å nettopp å bringe det opp til å få en veldig høy kvalitet. Designerne i Norges Bank står selv for mye av designet på de nye sedlene. På hundrelappen er det imidlertid Sverre Morken som gjør detaljarbeidet. Morken var tidligere ansatt i Norges Bank som seddeldesigner, og har i flere tiår vært en sentral skikkelse i norsk seddel- og frimerkedesign. Det er jo flere land som har et bilde som grunnlag, og som har et sånt elektronisk raster som de legger opp på bildet. Ta for eksempel Schweiz. De fremkaller jo et bilde ved hjelp av noen strukturer som er elektroniske. Men da blir det borte hele denne her made by hand-feelingen også. Og det er jo det som er, jeg synes jo det er skjønnheten i en pengeseddel, at det er lagd en kombinasjon av data og håndverk. Det å oversette ting til strekspråk er det veldig, veldig få som kan gjøre. Det krever veldig, veldig lang erfaringstradisjon, eller lang erfaring for å kunne gjøre det. Det er et vanskelig arbeid. Morken har jo en 35 år tradisjon på å gjøre akkurat det, så han er jo ekstremt god på å oversette til strekspråk. Jeg vil påstå at han er en av de beste i verden på akkurat å gjøre det. Ja, jeg synes jo det er veldig viktig da, at det blir liksom et sånn skikkelig, solid, riktig uttrykk, for det er jo på en måte en sånn ikon som skal være der. Og den skal ha i hvert fall, sånn som jeg ser det, den skal ha det klassiske, solide preget da. Så derfor er det viktig at det er skikkelig gjort fra bunnen av, altså. Dette motivet her, vikingskipet, det er 5,5 centimeter høyt. Det bruker 160 timer. Synes det var mye. Men det er ikke bare hovedmotivene som oversettes til avansert strekspråk. Hvert eneste element i designutkastet må konverteres manuelt før de kan benyttes i den nye seddelserien. Her er det mange prosesser som hele tiden må etterprøves. Vi må gå gjennom alle prosjektene hver for seg og lage delprosjekter og se at dette faktisk yter den sikkerheten som det sier at det skal gjøre. Vi tar ingenting for gitt at det blir sånn når vi får det på trykkpressa. Vi gjør alltid store prosjekter på hver delbit. Utfordringen her er jo både at det er voldsomt farverikt, farvesterkt, samtidig som det også er veldig mørke partier. Dette er egentlig umulig, for å si det sånn, også, å omgjøre det i seddelstrek. Så måtte jeg prøve å lage min egen versjon av det forslaget. Her ser du at her er det litt mer moderate toner. Og dette er noe som er mer men da, at dette skal jeg kun gjøre om til en seddel. Så bygger man dette opp da. Her ser du plate for plate. Slik det vil gå inn også til slutt i trykkmaskinen.
Og utfordringen jo når alle disse valørene skal omdannes til strek, som du ser her. Da det veldig viktig at at strekene har riktig tykkelse, at mellomrom har riktig tykkelse, at dette rett og slett trykkbart. For å sikre at alle detaljer reproduseres korrekt, bidrar designere og teknikere i Norges Bank i en intens periode med prøvetrykk hos seddelprodusenten. På seddeltrykkeriet Aubertyr i Frankrike gjøres en siste finjustering før storskalaproduksjonen av sedlene kan begynne. Papiret til den nye hundrelappen produseres i Tyskland. Når papiret kommer til Aubertyr, flere av sikkerhetselementene ferdig integrert. Først trykkes 100-kroneseddelen i et mindre opplag, og hvis alt går etter planen, skal disse sedlene bli malt for all fremtidig produksjon. Trykking av sedler en komplisert prosess som består av veldig mange, step, kan du si. Først og fremst må du lages et papir. Det papiret vi bruker i nye sedelserien, det blir laget på rull, så blir det skjært opp i arkstørrelser som ca. 1 meter ganger 1 meter store. Deretter blir hvert ark trykket i flere stepp. Du har et stepp som kalles offset-trykking, som da en, la oss si det, bunnmønstre du vil se på settelen i forsiden og baksiden. Så vil det gjennom en prosess som kalles kobbertrykk. Det ofte det hovedmotivet som du på den nye 100-kronen vil være da dette vikingskipet, og på den nye 200-kronen denne fisken, som da dette følbare trykket som kan kjennes som kobbertrykk. I tillegg så det prosesser for å trykke på usynlige UV-elementer, som vi har i sedlene. Det egne trykkprosesser for å trykke på sikkerhetstrykk vi har på baksiden, og også dette nye spark-elementet som vi har på forsiden. I tillegg så trykker man på serienummer, og hver enkelt sedle har jo unikt nummer. Deretter så blir sedlene skåret, og etter det så går hver enkel sedle gjennom en komplisert stor maskin som ser på med komplisert kamerateknologi som ser på hver enkel sedler og ser trykket helt 100% bra og innenfor våre krav før det da blir pakket. Så sånn sett så det veldig mange stepp en sedle skal gjennom ved forbindelse med trykking. Jeg tror at de motivene vi har valgt, det tema vi har valgt, det varig. Det står seg over tid. Det ikke noe som moderne nå. Det på en måte noe som har vært der hele tiden og kommer til å være der hele tiden. I tillegg de vakre, og det hjelper også godt. Det har vært en lang og krevende prosess. Det har vært en spennende prosess, og jeg stolt av det vi har fått til. Det viktigste at sedlene sikre. Og vi trygge nå på at de nye sedlene vil ha et tilstrekkelig høyt sikkerhetsnivå også i årene som kommer. Og så må jeg si at den nye sedlerekken vakker. De nye sedlene vakre. Og jeg vil driste meg til å si at de vil fungere som visitkort for Norge.